sentrum av Fauske, nærmere bestemt på Fauske samfunnshus, har småbarnsfamilien startet en kafé. Det er 5 initiativtakere som har dratt i gang en kafé med muligheter for at ungene kan gå litt fritt, og også med muligheter for at de kan leke litt grann mens foreldrene tar seg en kopp kaffe. At dette er positivt, det er vel kanskje ingen som er i tvil om. Alle som har hatt små unger har vel opplevd hvordan det er å gå på en vanlig kafé med en smårolling. La med oss. Da får vi ta en prat med de 5 som sitter sammen med oss og høre hvordan oppslutningen på denne første dagen har vært. Marit Larsen, Tove Olsen, Mona Mosti, Anne Løkås Veigård, Ellen Barstrand. Familjekafé, hva i all verdens rike er det? Det må det være nok kaféer kan gå på uten at dere må starte en egen kafé. Vi synes det mangler et tilbud der en holdt på seg kunne gå og slappe litt av, at det var god plass til ungene. For det synes vi mangler her på Fauske. Og det er jo et røykfritt og rimelig alternativ. Og vi har hele dansegården der ungene kan spreng på. Og det er jo noe unger liker, og det får litt plass rundt. Så vi har også laget til sånn lekekrok, vi har enkelte leker. Vi'll prøve å få tak i mer etter hvert. Og så har vi et bord som vi har laget til og limer masse papir på, så de har stort tegnebord og giftfri fargekrit, så at ungene kan kose, og dermed så koser også vi oss foreldre mer. Er det her han er tenkt på kun for de som nettopp har fått noen smårollinger, eller kan det komme eldre folk også hit? Hvem som helst som vil er hjertelig velkommen hit. Vi stiller klokka tilbake, så gjør vi at vi børre dem fra början, og det er starten før at dere kom i gang til det her. Hva var bakgrunnen for at dere startet og kom på ideen? Var det at dere satt hjemme og så sur ut og kikket i veggen og sa at nå vil vi ut? Eller hvordan startet det hele? Nei, det startet med at vi 5 møttes på et utviklingsverksted som var arrangert i regi av fylkeskommunen og Fauske kommune. Der var det 22 kvinnfolk som møttes og skulle se hva vi kunne gjøre for å forbedre trivsel i Fauske kommune. Da. Og så delte vi oss opp i grupper på ting som vi ønsket å jobbe med. Og vi 5, vi ønsket å jobbe med forholdene for småbarnsforeldre. Og vi kjente jo ikke hverandre fra før da, så det har jo vært en spennende tid også sånn sosialt. Så da fikk vi da ideen til oss å prøve å starte opp en kafé for småbarnsforeldre. Og det er du kommet i mål med, og ser ut som det lagtes med. Ja, det har jo gått veldig bra i dag, og vi håper jo bare at folk stiller opp og bruker kaféen sånn at det kan bli et permanent tilbud. Ja, vi ønsker dere lykke til, men vi skal ha en liten prat med de som lager maten for dere og står for salget. Hvis du skal si noen ord om de som har stått for salget i dag, har det gått bra? Ja, det har gått kjempebra, og vi er jo glad for at vi har fått tak i de 4 ungdommene som vi har fått tak i. De har gjort en kjempejobb. Og ja, da har vi fått 2 lovende ungdommer hit. Flenk på kjøkken har vi fått allerede attesten om, og hvem er det som vi har ved vår side nå? Kristian Hamsund. Mette Skjelstad. Dere har fått ros for den jobben dere har gjort på kjøkkenet i dag. Vaffelkaken var fortreffelig, og det meste har smakt bra. Og hvordan synes dere det var med denne forholdsvis nye oppgaven for dere? Jo, jeg synes det var bra. Det var mye mer folk enn det vi hadde forventet. Så. Er det du som står for vaffelkaken? Ja, det er jo. Men dere er kommet hit gjennom Ung Jobbsentralen, stemmer det? Ja. Så de som var tilknyttet den, de har, det ser ut som dere har positive erfaringer. Ja, det er veldig positivt. Ønsker dere å fortsette eller bli det med denne dagen? Åh, vi vil fortsette. Hver dag i mange år fremover? Ja. Det skulle jeg regne med.